Da er endelig Eliteserien Fantasy tilbake, og ja, det sitter jo tre spennende spillere her, men burde man kjøpe en av oss tre da? Ja, det får vi se. Vi har jo ikke fått høre prisen vår enda, så, men det er jo klart at spillet fra Mobbo dør jo nå da. Ja, og Birk, hva du tror du har vært på det spillet her, du? Der tror jeg prisen min har gått drastisk mye ned. Men jeg satser på at man kan holde nullen mye, så kanskje jeg ligger på en 60 poeng. Åh, det var dyrt, Ola. Ja, det var... Da var det gode tanker, ja. Jeg vet ikke. Hvor mye har du vært i år da, Ola? Du har jo vært en fantasy-poeng-sanker nå i det siste året her. Du tror du var en av dem som fikk mest i fjor, så... Da var det vel verdt... skal vi tippe en 8 i fjor da, i år? Opp på 10, da? Opp på 10? Jeg tror det er opp på 9, ikke over 10. Det hadde vært litt den kresen min hadde kjøpt meg, men... Ja, men hadde jeg kjøpt Fofo til 7, da. Ja, den kostet 7? Jeg tror han er litt billigere, i hvert fall. Nei, jeg har jo hørt rykter om at jeg er satt opp som midtbanespiller. Som egentlig spiller ganske langt fremme til å være midtbanespiller. Ja, 10 hørtes ganske riktig ut fra meg. Det er veldig nærme, fordi svaret er 10,5. 10,5, ja. Det er i dyreste laget, men... ja, man må vel ha seg selv på laget, om man ikke da. Klink kan ta seg med selv på laget, det er ikke så små lenger. Kaptein! Jeg har ingen kaptein. Kaptein selv, ja. Maggie, hva tenker du om din egen pris? Jeg husker hva det kostet i fjor, da. Det var vel en 12,5. Det var en av de dyreste, tror jeg. Det var en av de priserne som falt mest, så vi... Jeg tror 9, da. 9,5. Ja, nå var du 10,5, da. Så, ja. Det var 10, da. Du holder opp i samme område som i fjor. Som midtbanespiller, eller? Som midtbanespiller. Og da er du på 12. Det er fortsatt litt lite verdi i det, altså. Men jeg får vente litt. For et par første runder, så får du legge meg inn rundt 4.-5. runde, tenker jeg. Birk? Hva har han vært i fjor? Birk i fjor? Der spør du godt. Det må være 6,5 da, tror jeg. Nei, det har hørt det så mye ut. 6,5, det er veldig mye, altså. I år, så er det 6 millioner. Du kåler den greit. Det var akkurat det du sa. Ja, akkurat det du sa. Så blir det clean sheets. Vi håper på det. Et mål eller to, da? Ja, ja, det er jo inne her, boss. Et eller to mål, det er sikkert. På dubba? På dubba. Et langt skritt. Og da får jo en av disse her en assist også, så det er jo bare å sette opp. Støttepass deg. Ola, nei, Birke har vært på langskuddisse, så... Ja, 6, jeg hadde styrt unna den da, men... Haugen er viktig å ha for å lage vårt. Det er 7,5 da. 7,5, ja. Veldig investert, det er 7,5. Ja, verdi for penger, ja. Toppskorer var det. Tre spillere, Maggie. Tre spillere? Ja. Kristoffer Haugen, han er ekstremt viktig. Han tror jeg kan bli toppskorer vår, ja. Han var jo det lenge i fjor, men... Fofa, hva har han kostet? Fofa, da. Det som er så synd, er at målet hans sist ble glemt på grunn av Haugen sitt mål. Og det var så fint. Han kom til å score mye mål i år. Og så må du ha Ola. Ellers må du gå for en Ola eller en Beck. Om det er Knutson eller Linnes eller... Ja. Jeg tror det er en del poeng igjen. Og det er dem tre. Ellers er det Emil. Er sånn kanskje, han har jo litt mål og poeng i seg, så... Ulland har jo alltid vært en, men ja... Det er i hvert fall to klinke, Fofana og Haugen, og så er det... Må du ha en liten sånn som går rundt på tredje. Men jeg er litt usikker på hvem det skal være, det kan egentlig plukke fint. Ja. Hva tenker du, Ola? Tre spillere på Molde? Nei... Hva skal man si da? Haugen er noe klink, da. Han har jo sinnssykt mye målpoeng i seg til å være forsvarsspiller, og nå kommer han enda høyere i banen i året, men vi... Og i tillegg med til å ta et corner, da. Ja, nye formasjoner. Så Haugen og Klink, Fofa er jeg enig med. Siste, jeg ville jo tatt Maggie, men han... Fordi han er jo topman å gjøre. Men det er dyrt, da. Litt for dyrt, ja. Det er nesten litt for dyrt. Man må liksom finne noen jokere som kan gå litt under radaren. Ja, en joker.
Hva er det da? Karlstrøm, har noen assist i seg, eller? Er ikke dum den. Ikke dum den, vet du. Den er ikke dum den. Ja, han har jo... Jeg har tatt det på landslaget nå, så han er jo... aldri sett den så god som i dag. Nei. Så hvis det at han... i tillegg legger frem litt assist, ja, han hadde vært det et par i fjor, så... Den er ikke dum den. Ikke dum. Ja, det går for meg i år, for det er som regel et målpoeng inni der. Hver match nesten, så det... Karlstrøm, meg i år... Ola eller Haugen. Det har stått mellom Ola eller Haugen med assist. Bonuspenger, hva tenker vi, Maggie? Hvem får mest bonus på mål i år? Er det lokal jury der, eller? For da bruker jeg å bli lokal, vet du. Men er det Eurosport som... Fantasy Jonas og... Ja, det er jo dem Jonas har på laget sitt, så, som regel bruker å få bonuspoeng med Molde i hvert fall. Så det som er lurt er kanskje å sjekke laget til en Jonas da, første runde, og så ta inn litt den der, for de har veldig store sjanser for å få bonuspoeng. Da. Så hvis det at han har noen fra Molde, så er det som regel den går til. Ja, det er så krypt i greiene her at man må nesten bare spille som de lager. Da, når de er med i konkurransen selv, så er det klart at man må gjøre det samme som de for å holde seg med dem. Så, hvem andre er det som har fantasy i år? Jonas og... Ingen av oss. Er det Jonas som er liksom... Fure og... Fure og luring han også, vet du. Skikkelig luring. Ja, kan lobbypoeng rundt om, ja. Jeg har hørt at de kan gå inn og liksom trykke på poengene, at de kan på sine egne... Trykke opp en eller to, ja. Fure med, hvordan er alt så slett? Det er Eurosport noen dag, ja. Fantasy, ja. Holder seg dovo og sånn. Vi har et par tips her, men vi er jo med i en fantasy-liga i Premier League, i hvert fall, og der sliter vi kraftig alle sammen, så egentlig jeg som burde sitte her er Haugen, da. Så bør kontakte han på Instagram, eller Twitter, eller melding, eller via Sofie eller Kjetil, så får dere noen tips med Haugen, og da... Men Fofa Haugen, ellers, så ringer dere ned Kristoffer Haugen og spør om tips, for han ligger i Premier League, så ligger han på en 130 poeng i snitt minimum, så... Haugen sitter vel og hører på de der fantasy-podcastene til... Fyre og Jonas minst 2-3 ganger for å analysere litt da. Og i tillegg så da får de en del bonuspoeng. Ja, han gjør det. Vi hører jo ikke på, nei. Så vi får jo sjelden. Tror jeg aldri trykket på linken igjen. Vet ikke hva det er. Nei, men vi takker for oss her i Molde. Forhåpentligvis har du fått noen gode tips med gutta her. Og vi gleder oss til å få mye poeng denne sesongen.